worry, I'll walk away. Da kommer siste pulje mot mål, og da det spørsmål om Tage Solberg. Nei, skal vi beklage. Om Roger Arnberg og Stig Lande har holdt ifra. De hadde altså et 22 til pulja, det ser ut at det er klart. Og det er spurt her mellom de to. Det er Frøy med Roger Arnberg som går av med seieren der foran Stig Lande Sarpsborg sykkelklubb. Det har holdt i unna i hele dag. Og velfortjent seier der altså til Roger Arnberg. En oppsummering av resultatene. Vi begynner med M20-29. Det er Knut Sande fra Asker gikk av med seieren for Marius Åsvang og Alexander Mo Lundgren. M30-39 ble vunnet av Jon Åraker Nossen med Anders Iversby Videberg og Martin Iversby på de neste plassene. M40-49. Kan førstehjelp komme til...
Det er en velt før mål. Det er bil der allerede. Kan få sendt førstehjelp til... Førstehjelp! Det har vært en velt før målgang. Thank you.